Den siste tiden så har vi vokst. Det er mange som bruker oss. Veldig hyggelig. Men vi får lengre ventetid. Det er flere kunder som vi har intervjuet som sier at ventetiden begynner å bli lang. Hva skal vi gjøre? Ok, dette er tilbudet vi kommer med. Vi må begynne å hjelpe dere ute hos dere. Dette er Volvos nye servicetilbud. Denne bilen skal være direkte hos kundene for å spare tid og effektivisere drift langs veien. Denne bilen er fullspekka med diagnoseutstyr og komplett verktøy for å håndtere alle de jobbene som er tiltenkt ute. Den kan gjøre mindre reparasjoner, alt fra diagnose, bytte av lamper, kameraer, feilsøke på ventiler. Det vi ikke skal drive med, det er service og store bremsejobber. Det er verste primært som skal ta seg. Det er rett og slett et nytt servicetilbud og et nytt konsept som ikke er i markedet fra før. Vi har hatt et problem med et kamera som vi har slitt med en stund, og vi ringte nå og fikk hjelp hit da, på det nye systemet til Gardermoen. Så nå har det vært å ordne kameraet vårt her på stedet. Når kundene ringer til oss og skal bestille time, så har de kanskje den bilen i rute, og så skal de sette av både tid og trekke ut sjåfør for å komme til oss. Det tar gjerne kanskje 2 timer, og så må de kanskje vente litt her for å få ledig tid, hvor vi da heller kan reise ut direkte. Da vil jo kunden spare kanskje både 1, 2 og 3 timer, bare på det ene oppdraget. Det er stor betydning for at jeg får hjelp her ute, de kommer til oss, for den bilen vi nå har hvile, og da slipper vi å bruke tid for å levere den på verste og hente på verste, at vi heller får hjelp på stedet. Det sparer så mye tid. Vi har vært ute hos kunder nå i 2 uker, og alle er superfornøyde. Jeg tror dette vil bli tatt imot veldig godt i bransjen vår som på dette konseptet. Bilene våre skal helst gå hele tiden. Vi vil jo ha minst mulig stopp. De skal rulle mest mulig, og når det skal gjøres noe skal det skje utenfor tiden når bilen ruller, og da skal det skje gjerne fortest mulig. Det er viktig for oss. De 3 største fordelene for dette konseptet må være spart tid for kunden, sparte kostnader, og at de får enda raskere hjelp inne på verkstedet når bilen skal inn på vanlig service.